Aida, you feel strong today. Yes, let's get strong. Get strong together. Come on. Cameras rolling, everyone's watching. All eyes on Aida. Meet your eyes on her. Watching her. You want to like? Yes. You don't have a man. Yeah. What? Folio, fokus nå. Kom igjen, fokus! På mappene. Blikk opp, blikk opp. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ja, det er bra. Veldig med skarpen, så sier vi ikke. Du, Nice.